Hjertelig velkommen er du til Direkte med Ronald. Og som du ser her så har jeg et flott panel med meg her i studio i dag. Og vi skal få se Guds og kjenne Guds herlighet også. Og jeg vil bare dele et kort bibelvers med deg. Han la i min munn en ny sang, en lovsang til vår Gud. Mange ser det og frykter, står det, og setter sin lit til ham. Tenk, han la i min munn en ny sang. Han tok bort den gamle fyllesangen. Han tok bort den gamle akk-og-ve-sangen. Han tok bort den gamle klagesangen. Og så la han en ny, vidunderlig sang ned i vår munn, i vårt hjerte. Takk og lov. Og det er det vi skal snakke om nå, dette panelet her, med meg og de andre her. Og det er jo da Evian og Linda, hjertelig velkommen er dere to. Jarl Gabrielsen, hjertelig velkommen er du. Amen. Og da blir det sang og jubel, vet du. I hvert fall sang. Jeg vet ikke om du... Blir det jubel, Jarl? Ja, amen. Ja, du kan juble. Halleluja! Amen. Det blir jubel. Ja, det blir jubel, ja, men det er bra. Da skal vi ha det. Og, men tenk på det at han la i min munn en ny sang. En lovsang til vår Gud. Jeg tenkte på det, jeg likte å synge før jeg ble frelst, men liksom som etter jeg ble frelst, så var det liksom litt tregt, men så kjente jeg, begynte å synge for Herren, og jeg ikke hadde syngestemme, og jævel sa til meg hele tiden, du kan ikke synge sånn. Og da tenkte jeg, da vil jeg i alle fall synge, tenkte jeg. Ja, da vil jeg i alle fall synge, når han sier at jeg ikke kan synge. Og sånn skal det være. Vel, vel, jenter, det er jo herlig også å få lov til å være sammen. Jarl, du har synget i mange år. Jeg får spørre deg litt grann. I mange hår. I mange hår. Ja. Er det derfor du mistet håret? Ja. Ja, vel. Det var du som begynte nå. Ja. Husk på det, var ikke meg. Det går bra. Det går bra. Men vi har jo hatt noen herlige... Jeg må få lov til å begynne med deg, Jan. Ja. Fordi at jeg var nyfrelst. Du dro meg med på sangmøter i parken i Kristiansand. Ja, stemmer det. Og vi sto der og sang. Jeg husker jeg sto en gang og du kalte meg opp fra... Da var jeg sjeiki i beina mine. Ja, ja, flott. Og du ropte meg opp, og så ikke kunne ta en sang. Og så ja. Sang jeg den Farvel du brede strede, husker jeg. Ja. Og akkurat jeg sang den sangen der sånn, så spaserte hele den gamle gjengen som jeg hadde vært sammen med på kjøret. De spaserte forbi. Det var 15-20 stykker. Ja. Og så stoppet de opp, og så kikket de rett med meg når jeg sang Farvel, du brede strede. Og så synger jeg en sang, et vers der som heter Farvel, da gamle venner. Og så hoppet det ut, en jente, ut av den gjengen som jeg hadde gått sammen i mangfoldige år og drekke og syre, vet du. Du mener ikke det, Ronald sa, du mener ikke det. Og jeg stoppet opp, kan jeg huske, midt i sangen, og så sang jeg en gang til Farvel, da gamle venner. Nå mener ikke jeg det at man skal forlate gamle venner på sånn og sånn, men vi må tilbake til dem, vinne dem med det som Gud har gitt oss, og ikke gå på kompromis. Og derfor skal jeg tro på sangen, og vi skal snakke om sangens time. Vi skal snakke om sang her i denne sendingen her, og du skal få herlig å høre også hva Jarl og Evian og Linda har på sine hjerter, også når det gjelder sang og musikk. Jarl, litt grann om sangens oppgave, alt er på å si, i sånn som det var i Wergelandsparken i Kristiansand. Ja, det er tilbakeblikk. Ja, vi må få lov til det. Ja, ja, ja. Men det som er viktig for meg å poengtere, det er at Gud er den samme i dag. Ja. Og sangen har den samme virkningen i dag, kanskje bedre i dag enn noen gang. Men vi sang jo det jubel og fryd i min sjel. Ja. Ikke sant? Ja. Og disse her, aldri mer i går, tilbake til det land. Du vil ikke gå bakover. Nei. Men du vil holde deg i Kanans land. Amen. Men vi vil ikke ha Kanans språk. Nei. Og det er litt av det Linda og Evian også står for. Noe av det samme som jeg. Vi laver mye sanger selv. Ja. Og så prøver vi å bruke et daglig språk som kan nå hjertene til dagens mennesker. Ja. Vi vil ikke ha noe sånn Kanans språk. Det blir litt vanskelig noen ganger det. Yes. Nå skal vi få en sang av gjengen her, og så... Så skal vi tro og se det at det, sangen, vet du, det er de ordene jeg fikk det fra Herren for en del år tilbake. Så fikk jeg det at vi skal synge mennesker inn i himmelens rike. Ja, amen. Just vi skal det. Synge Just mennesker det. Inn i himmelens rike. Vi skal vitne dem inn i himmelens rike, men vi skal også synge dem inn i himmelens rike. Derfor skal sangen ha en stor plass i sammen med forkynneren i den tiden som vi lever i dag. Og det er vi på god fart på, dere her sånn. Halleluja, vi rister støvet av våre føtter, og så står vi på. Amen. Takk og lov. Amen. Vær så god, Evian og Linda. Ja, der. Så mange gang jeg sviktet av Thank you.
tak i Jesus. For det finnes et blod som gjør mer enn du forstår. Det tar bort synden, og det leger alle sår. Så kom til han, han som alltid deg forstår. Du blir da fri, for det er Jesus som jeg har venner som har gitt meg løftes ord. Om andre svikter, ja, der er med meg min bror. Men de har vist seg, det var bare tomme ord. Som du vil til himmelen, er det best på Jesus tro. Amen. Takk, Jesus. For det finnes et blod som gjør mer enn du forstår. Det tar bort synden, og det leger alle sår. Så kom til han, han som alltid deg forstår. Da vi skal møte Gud, vi blir da fri fra alle lovens krav og bud. Da er håpet det eneste vi har, men vi er hjemme og vi får møte. Et blod som gjør mer enn du forstår. Det tar bort synden, og det leger alle sår. Så kom til han, han som alltid deg forstår. Du blir da fri, for det er Jesus som formår. Og herlige ord. Du vet at det som har med sang å gjøre, det har med noe som har med glede å gjøre. For gleden, ikke sant, i Herren, det er vår styrke, sier Bibelen. Og salmisten, han sier det på en veldig sterk måte. Han sier, du har gitt meg glede i mitt hjerte, sier han, større enn de andre, når de har overflod av korn og most. Altså, vi har en større glede, vi som har tatt imot Jesus, en indre glede. Jeg husker før, jeg måtte jo gå i glassbanken, eller polen som det heter, og så måtte jeg kjøpe meg glede. Men ikke sant, det var bare en kortvarig glede. Når den rusen var over, så var det helt bånd i bøtta, og så var det på'n igjen. Men jeg la merke til en ting når jeg ble frelst, og jeg merket det at jeg plutselig skulle jeg våkne om natta, så lå jeg med oppløftet hender, og så lå jeg og så sang jeg i tunger, eller jeg ba i tunger, og kjente det, det var en jubel og en fryd her inne i mitt hjerte. Og det talte så sterkt til meg når jeg var helt, helt nyfrelst, at Ronald, det har skjedd noe i dypet av livet ditt. Det har skjedd noe i hjertet ditt, Ronald. Og det er en glede som denne verdens Gud aldri har gitt deg. Eller hva du kunne kjøpe for penger, aldri du fått der, på den måten her. Så fikk jeg det servert på et fat gratis fra Gud. Glede, og gleden i Herren, det er min styrke. Ja. Det er din styrke. Ja, og det vi ønsker å gjøre, det er å synge om den gleden, og fortelle verden om den gleden. Tenk noe så fantastisk. He? Dette er dagen som Herren har gjort. Ja. La oss fryde oss, la oss glede oss på den, står det. Ja. Og Filippebrevet 4:4, det kan vi jo alle sammen, holdt jeg på å si. Ikke sant? Det står det, gled dere i Herren alltid. Igjen vil jeg si, gled dere. Og jeg tror absolutt sikkert på at det som følger med gleden mitt, hva det er, det er sang. Sang. Han la i min munn en ny sang. Takk, en lovsang til vår Gud. En ny sang. Altså han tok bort den gamle sangen, og så la han en ny sang ned i våre hjerter. Takk,
Amen. Halleluja. Herlig. Ja. Er det noe av dere du har opplevd, Linda, på den måten der? Ja. Sangen, den kom egentlig noen ganger når det... For jeg opplevde det at jeg ble forlatt av venner og mange ting når jeg ble frelst. Og da hadde jeg lest i Bibelen at gled dere. Ja. Vær alltid glade. Amen. Og jeg bestemte meg for å glede meg fordi at Guds ord sa det. Ja. Og da satte jeg meg ned, og da ble det en sang. Amen. Og den sangen fra, den førte meg da fra sorg til glede. Ja, takk Jesus. Nok en gang. Sånn at den gleden, det å erfare det at å glede seg, fordi at Guds ord sier at du skal glede deg. Amen. Da blir det en glede med kraft i. Ja. Større enn bare en glede at du liksom er glad. Ja. Men det blir en meningsfylt glede. Ja. Og det blir veldig naturlig at sangen strømmer ut da. Halleluja. Jo, det er jo sånn det skal være. Dere synger mye sammen, Evian og Linda. Dere er søstre. Halleluja. Og jeg har alltid på å si fast inventar hos oss. Det er jo herlig da. Og vi har hatt masse herlige møter sammen. Og vi skal ha mye flere møter. Og vi kjenner det at det er noe som skjer i sangens time. Vi har merket det rundt forbi at når vi kobler det sammen, både preken og sang og det hele, så er det noe som skjer. Det er liksom noe magisk noe. Man kjenner det at det der jeg ikke greier å dra inn garna, der drar dere inn garna, og omvendt, ikke sant? Eller, man drar det sammen altså. Og ikke sant? Så kjenner vi det, vi kan stå sammen og rive mennesker ut av vilden, setter dem over i Guds rike. Halleluja. Tro på sangen. En ny sang. Takk og lov. En annen ting er det at det står om at Gud han sendte lovsangerne først. Amen. I krigen. Amen. Med Israel. Ja. Og det gjelder i dag også. Ja. At når vi skal vinne sjela, fortelle om hva Jesus har gjort for oss, ja. Så lovsynge, så baner du en vei egentlig. Amen. Ja. Så vi synger ikke bare for å synge noen fine sanger. Nei, nei. Vi er ganske bevisst og veldig klar over at sangen baner en vei. Ja. Ja. Den baner en vei, den åpner hjertedøra. Mm. Sangen har ingen fiender, heter det. Ja, det er sant. Og da kan du kjenne det at veldig mange ganger har vi fått kjenne at å snakke faller til jorda litt. Men å ta en sang, så åpner du en dør. Amen. Det var jo sånn en tid, ja, at jeg husker jo det, når lovsangen og tilbedelsensangen, og den er kommet fra Gud, vi har aldri tvil om det. Ja, ja, ja. Men plutselig så var det full parkering av alle sangerne, liksom. Ja, ja. Jeg vet ikke om dere husker det, det var liksom, pop, så var det liksom, nei, da var sangen, den var ute, liksom. Ja. Og så var det bare lovsang. Og det, jeg må si en gang, så vi hadde teltmøter inne i Oslo, vi hadde stappet fullt telt, over 1000 stykker på møte. Ja. Og så var det et lovsangskor der som sang og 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 sang. Og de sang og sang og sang og sang etter det. Og når sangen var endelig ferdig etter halvannen og to timer, så satt det vel rundt 300-400 stykker igjen av 1000. Ja, og de sov. Nei, de var vekk, de som var igjen, ja, de sov, tror jeg. Men du vet at i hvert fall de som gikk, de kom jo ikke tilbake igjen. Nei. Og da mister man, jeg tror man har bommet en del, for at jeg tror lovsangen til bedelse en dag, det er klart det er veldig, veldig viktig. Det er noe, når du og jeg kommer sammen, ikke sant, eller når vi kommer sammen, så sitter ikke vi fire som er herlig frelst og vet at vi er frelst. Vi synger ikke, sitter ikke der og synger, du synder som er her, kom til Golgata, du trette sjel, liksom. Nei. Den synger vi ute til verden. Ja, det gjør vi. Ikke sant? Ja. Så det er der jeg tror at vi må koble riktig, kjenne både lovsang, tilbedelse, og så har vi sangen for å nå de ufrelste. På samme måte som en preken. Ikke sant? Jeg underviser ikke om tabernaklet når jeg skal snakke til 20-30 ufrelste. Nei. Tenk på det mamma da. Ja. Og når vi var små, så drev hun vasket gulv, og så sang hun, vet du. Ja. Og før jeg ble frelst som voksen, ja. Så sendte Gud sitt ord gjennom en av de sangene som hun sang da. Mm. Så hørte jeg hos stemme. Tenk på det. For han ble såret for vår overtredelse, han ble knust for vår misgjerning, straffen lå på ham. Amen. Og at vi skulle ha fred over hans sår, så herlig. Har vi fått legedom. Herlig. Og den sangen den bare gikk inn i mitt indre, og helbreder meg den natta. Jeg hadde store sår som ikke ville gro på kroppen. Ja, ja. Og neste morgen var det helt borte. Amen. Og barn maler hud. Takk og lov. Og Gud sendte sitt ord gjennom en sang. Ja. Vi må ha en sang til. Vi må ha en sang til. Knallstert. Dette har vi tro på. Dette har vi tro på av hele vårt hjerte. Så mens de gjør seg klar, så skal jeg dele enda et lite skriftstor. Jeg benytter den hver anledning, jeg vet ikke, til å finne litt ord og sånn. Men nå kobler de på her, og så får vi en sang til.
Men det står i Salme 126, så står det, da Herren lot Sions fanger vende tilbake, da var vi som drømmende, da fyltes vår munn med latter, vår tunge med jubel, da sa de blant hedningene, altså blant verdens folk, store ting har Herren gjort imot disse, store ting har Herren gjort imot oss, vi blei glade. Glede, sang, det hører med. Mange år han gikk i mørket, og ingen lysning sett. Ofte den veien han har om penger bedt. Det handler om den linne som Jesus gav ditt syn. Og mange kunne høre når han ropte ut sin bot. At noen har rørt ved meg, noen har rørt ved meg. Jeg var blind, men prise Gud, nå kan jeg se. Han rørte ved den lamme, så at han kunne gå. Hans livet er forandret, hvem kan hans kraft forstå? Jeg selv var åndelig lam og blind, til Jesus rørte meg, og på få synge dette kor. At noen har rørt ved meg, noen har rørt ved meg. Jeg var blind, men prise Gud, nå kan jeg se. Jeg var i mørket når Jesus fant. Amen. Vi tror på sangen. Amen. Ja, vi leste her at var vi som drømmende, da fyltes vår munn med latter, vår tunge med jubel. Da sa de blant hedningene, store ting har Herren gjort imot disse. Og jeg må si at jeg ønsker at hele Norge skulle bli fylt av lovsang. At hver by og bygd skulle bli fylt av tilbedelse og lovsang. Og jeg husker når vi hadde teltmøter, og vi har hatt friluftsmøter og alt dette, det var en fantastisk tid, dere. Ikke var en tid, men den tiden kan vi ta igjen. Amen. Det er bare for deg og meg å innta disse områdene på nytt igjen, og ha tro for det vi holder på med. Jeg kjenner det veldig ofte forresten, så kjenner jeg at Herren sier til meg, Ronald, du må ha tro på det som jeg har gitt deg. Du må tro på det jeg har gitt deg. Og hva har Gud gitt meg? Jo, han har gitt meg det at jeg skal rive mennesker ut av vilden, setter dem over i Guds rike, river dem ut av vilden. Og så han talte meg om antall mennesker som skal bli frelst. Jeg har ikke sett kvartparten enda, men det kommer. Amen. Ja, det gjør det. Men vet du hva Gud sier? Ronald, du må koble Tedda og på alle andre også, for du greier ikke alt dette alene.
Og jeg så når jeg var sammen med Reinhard Bunke og de i Afrika for eksempel, og så hvordan teamet til Reinhard Bunke fungerte, for eksempel med sangere, med musikere, med dansere. Ja. Og det var jubel og fryd. En par timer før møtene begynte, så danset folk rundt. De har det på video hjemme, vet du. Jeg har norske prester, norske biskoper, norske predikanter, så stive at de holder på å brekke to. Men i Afrika så danset de rundt i jubel og lovsang. Gunnarsen har en på video hjemme. De kan ikke nekte, så mye de vil, men de var med i dansen og jublen i Afrika. Men vi kan danse litt, vi, hvis det hjelper. Hvis bare folk blir frelst, så kan vi danse. Ja. Ikke noe problem. Jo, men jeg tenker på det, det er noe som gjør med det, for det står sangere frem som har tro på det de holder på med. Ja, det er løsemakt i det. Ja, løsemakten, ikke sant? Det er en løsemakt i det. Og når vi gjør det, så, altså, vi snakket litt her i begynnelsen, at vi kan gjøre ting som kanskje ikke vi har tro på. Bare synge en sang for å synge en sang. Du som nevnte det, Jale, ikke sant? Det, den tiden må være forbi. Den tiden må være forbi. Det, vi holder ikke på med underholdning. Vi holder på med glede, og så sprer vi tro og jubel. Det er sant. Det er viktig. Amen. Akkurat det er viktig. Vi driver ikke på med underholdning. Nei. Det er blodig alvor. Ja. Vi har en sjel. Amen. Ikke sant? Den lever evig. Det er ikke noe valg vi har. Den var, lever evig. Vi har en, den lever evig. Amen. Og det er ikke noe valg. Og når vi går i penalet, Så må du liksom ha valgt side før du kommer dit. Da må du, enten vil du hjem og opp, eller så vil du... Men det står noe herlig, jeg må lese det, og salme 30, vet du. Så tenkte jeg på Jarl med en gang, jeg tenkte på Jarl Mander, det er Jarl Gabriels. Der står det i salme, det er til deg, vet du, Jarl. Og til alle dere som ser på. Ja. Du har vendt min klage til... Amen, dans for meg. Dans for meg. Du løste mine sørgeklær av meg, og omgjorde meg min glede. For at min sjel skal lovsynge deg og ikke tie. Herre min Gud, jeg vil gi deg takk for evig. Er ikke det herlig? Det er en veldig fin sang. Du fikk sjansen nå. Ja, men jeg plekter det henne. Ja. Omskiftet. Klage til dans for meg. Du løste mine sørgeklær. Du løste mine sørgeklær av meg. Omgjorde meg med glede. For at min sjel skal å synge deg. Og ikke tie. Herre min Gud. Jeg vil prise deg. Skiftet min klage til dans for meg. Du løste mine sørgeklær. Du løste mine sørgeklær av meg. Og omgjorde meg med glede. For at min sjel skal å synge deg. Og ikke tie. Herre min Gud. Jeg vil prise deg evinnerlig. Som holder liv i meg. Er den helligånd og ild? Helligånd og ild? Helligånd og ild? Ja, det som holder liv i meg. Er den helligånd og ild? Jesus, den helligånd og ild. Glory, glory, glory. Somebody touch me. Glory, glory, glory. Somebody touch me. Glory, glory, glory. Somebody touch me. Must I be the hand of my Lord? Aldri mer vi går tilbake til land. Selv om reisen her går gjennom ild og vann. For vi har sagt farvel, vi er ei lenge til. Under Satans syndevel. Amen. Amen! Halleluja! Ja, det er sånne på sparkesanger, vet du. Litt mer Guds ord skal vi ha, men det her er Guds ord på et høyt plan. Linda, du sa det i sted. De stilte sangerne opp foran. Har du tenkt på hvorfor? Hvorfor stilte de opp sangerne foran? Kjempene, gigantene, slåssbikkene, holdt jeg på å si. De som var fulle med våpen og alt mulig rart, ikke sant? Når de skulle ut i krigen, så valgte de å sette sangerne foran. Har du tenkt på hvorfor? For at det var en lovprisning og takk til Gud at han ville gi seier. Amen. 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 Det er det jeg har sett i hvert fall. Det er hemmeligheten. Ja, men det er det som er hemmeligheten. Det er det jeg vil frem til. For det er det som er hemmeligheten. Når vi priser vår Gud,
Så er vi med på, som det står i Matteus 11,12, fra døperen Johannes dager og inntil nå, trenger de seg med makt inn i himmelens rike, og de som trenger seg inn, de river det til seg. Med makt. Og det er sangen. Det er sangen. Da, er det, da ser vi at djevelen har flykt der, og så kjenner vi at Guds herlighet kommer til, den kommer til, renheten kommer til, ikke sant? Vi kjenner at alt det her bare begynner å fungere. Så var det jo når Saul trengte hjelp, så tilkalte de David. David, ja. Han spilte og sang på hæren, så fløy demonene. De tåler ikke det, vet du. Ja, nei. Det gjør de ikke da heller. Nei, det gjør de ikke. Det verste de vet. Ja. Så er det fri bane. Ja. Salme 8. Skal dere høre en liten hemmelighet. Salme 8, så står det, eller la oss si i Matteus 21,12. Så står det noe sterkt, vil du ikke sa. Det står, vi må se det, fordi at ungdommene, hva skal jeg si, folka, de hylla Jesus, og de var helt vilde, liksom sånn, med palmegrener i hendene og alt det der. Og så kommer surpumpene igjen i bildet. Ikke sant? Ja. Disse surpumpene. Fariserene og de skriftlærte. Ja. De kom inn i bildet, og så kom de til Jesus og sa, hører du hva disse sier, Jesus? Hører du hva disse sier? Ja, sa Jesus, men har dere aldri lest? Av umyndiges og dines munn, står det, har du berett deg lovprisen din, eller står ikke det? Av, det står det egentlig, det står noe fantastisk, det står at det, altså av barns og diebarns munn, har du berett deg lovprisen din? Ja. Har dere aldri lest han? Men det står ikke det på det skriftstedet som Jesus henviser til i Salme 8,3. For der står det, av småbarns og spedbarns munn har du reist et vern, for dine motstanderes skyld, for å stoppe munnen på fienden og den hemmegjerrige. Men det som stopper munnen på fienden og den hemmegjerrige, det er lovsangen. Amen. Bryter fra hjertet. Ja, og da er vi inne på noe, og det var det de holdt på med, vet du, når de hyllet Jesus, ikke sant? Og surpumpene satt der, og så hyllet de Jesus, og så ble de sinnet, de andre. Men så gikk de gjennom det seier. Halleluja. Ingenting som kan stå seg mot dem. Ingen det. Halleluja. Takk og lov. Skal vi tilbake til gata, Gabrielsen? Vi er på gata. Ja, vi er på gata. Ja, vi er på gata. Vi er overalt. Ja, vi er det. Vi forkynner Jesus. Der vi, la oss si det enkelt. Der vi slipper til, forkynner vi Jesus. Amen. Uansett hvor. Ja. Uansett når. Ja. Kan vi komme inn på en pub, så gjør vi gjerne det. Ja. Kan vi komme, han har sagt, i kirka, så gjør vi gjerne det også. Ja. Bedehuser, overalt. Ja. Arbeidsplasser. Vi forkynner Jesus der vi slipper til. Amen. Men vi er på gang. Vi er på gang. Amen. Det hender noen ganger at vi bare går rett inn på en pub. Ja. Halleluja. Ja. Så hender det da at vi kan treffe gamle kjente. Ja. Og så kan vi sette oss ned og så lar han prate, og så kan vi fortelle at vi har møtt Jesus. Ja. Så vi har vendt ryggen til verden. Amen. Ryggen til det livet vi en gang levde. Ja. Og så kan vi fortelle våre venner. Ja. At det finnes en ny vei. Takk og lov. Halleluja. Og jeg vet det at den tiden som jeg selv ikke var frelst, så forekom det noen ganger at det kom noen venner som var blitt frelst. Ja. Og var det noe jeg husker neste morgen, så var det den venninna, eller den vennen, som hadde fortalt meg om Jesus. Ja. Enda jeg var vokst opp i et kristent hjem, jeg kjente Jesus, jeg kjente sannheten, så hadde jeg noen år valgt å gå bort ifra det. Ja. Ja. Men det satte seg noen varige spor hos meg, det at den og den hadde fortelt meg om Jesus. Ja. Ja. Takk, Jesus. Vente du aldri, og for meg, så jeg står for meg, jeg kan se det for meg i dag, de som sto så frimodig og sa at, nei, jeg er ferdig med det livet, Linda. Ja. Jeg har begynt et nytt liv. Amen. Hvorfor er det du også? Ja. Og det skapte en lengsel. Ja. Derfor så vet jeg det at når jeg forteller andre om Jesus, om hva Jesus har gjort i mitt hjerte, så vet jeg det at om det der og da ikke er så veldig synlig, så vet jeg at du skaper noe i hjertet. Amen. Det er Guds ord. Ja. Takk, Jesus. De glemmer det aldri. Halleluja. Halleluja. Takk og lov. Og så kommer det noe som jeg liker veldig godt å høre. Så kom hun på møte med... Med pappa? Ja. Nei, hun kom på møte med Roland Gunnarsen. Ja. Og så ble hun frelst. Stemmer det. Jeg gjorde det. Og da hadde jeg spurt, vet du. Ja. Da var jeg vant til, tross alt, med konserter og sånne ting. Så jeg var vant til store oppslag rundt forbi. Ja. Hvor det var møter. Tenk på det. Så jeg gikk og kikket på stolper rundt forbi, for det hadde kommet en lengsel. Ja. Og letet rundt etter store plakater om at det skulle være møter. Ja.
Og lengsen bare vokste, og jeg fant ingenting hvor det var å møte henne enn det jeg egentlig nok burde ha visst det. Ja. Og til slutt så sa jeg sånn desperasjon til pappa. Finnes det ingen møter i denne byen? Jo da, sa pappa, det møter i kveld. Du kan være med. Ja. Å ja, ok. Så ble jeg med, og der var du. Ja. Og så forkynte du så enkelt. Ja. Amen. Jeg husker det så godt. Og da snakket du om å møte Jesus, om å få endring på livet sitt. Ja. Og jeg hadde ikke egentlig et liv hvor jeg lå under og hadde det så ille. Nei. Men jeg hadde en lengsel allikevel. Ja, just det. Og inni meg så hadde jeg egentlig gitt opp. Jeg trodde aldri at jeg kunne bli frelst. Nei. Jeg trodde aldri at det var mulig for meg å leve for Jesus. Nei. Og så sa du så enkelt at hvis det var noen som ønsket å få tak i det du hadde, ja, så kunne du komme frem. Ja. Og jeg husker jeg rakk opp panna før jeg nesten rakk å tenke meg om. Ja, det var. Og det var stufull sal. Det var mange hundre mennesker der. Ja. Og så pratet du litt til, og så sa at jeg ville komme frem. Og jeg husker jeg satt sånn og irriterte meg på den dumme handa som hadde gått i været. Jeg letet etter en løsning om jeg kunne rekke og løpe til den døra som jeg så der borte. Og aldri vise meg her igjen. Det var masse ting som raste inn i meg. Men jeg ble sittende, så når du spurte om jeg ville komme frem, så reiste jeg meg, og så sa jeg, Jesus, jeg tør ikke. Nei. Men du må hjelpe meg, Jesus. Ja. Ja. Enda der, så visste jeg hvem jeg kunne snakke til. Jeg visste hvem Jesus var. Ja. Og jeg reiste meg opp, og jeg husker det var som en sky rundt meg. Mm. Jeg plutselig så ensa jeg ingen mennesker rundt meg. Det var helt, det var bare plutselig med Jesus. Ja. Og det var som jeg gikk på en sky helt frem. Ja. Og der ba jeg en helt enkel frelsesbønn. Ja. Og der og da så møtte jeg Jesus radikalt. Halleluja. Han bare flyttet inn. Amen. Med hele sin fylde. Ja. Ja. Og den fylden den var glede, fred, ja, kjærlighet, ja, harmoni. Halleluja. Og like fysisk som det flyttet inn, ja, like fysisk så flyttet den tomheten inn. Amen. Som jeg nesten ikke var klar over at jeg hadde en gang. Ja. Den bare flyttet ut. Ja. Halleluja. Takk og lov. Og jeg bodde i en sånn firemannsbolig. Og jeg kom hjem og jeg måtte ta en pute. For jeg kjente det boblet inni meg, og så torte jeg ikke å vise egentlig alt det jeg følte. Alt det ble plutselig veldig nytt for meg. Ja. Enda jeg var vant til det. Ja. Jeg kom hjem og tok en pute foran ansiktet, og så hadde jeg ropt inn i den. Halleluja! Ja. Og ropte og ropte inn i den, og kjente det boblet, og det boblet. Og det ble en lovsang på lovsang av gamle sanger som jeg vokste opp med. Ja. Som jeg egentlig ikke husket engang. De bare boblet frem. Tenk på det. De bodde der. Aldri lært de, men de bare har blitt født inn. Og jeg husker jeg måtte stå i speil og se på, kunne jeg holde hendene? Tørre det! Men Gud, han bare gjorde noe så nytt. Noe så fantastisk. Og det er bevart til i dag. Halleluja! Det er en ny start. Amen! På alle ting. Amen! Det er klart det! Det er helt vilt. Det er helt vilt. Det er helt vilt. Det blir helt vilt. Ja, det. Det blir verre noen gang. Tenk hvor fantastisk Gud har skapt database inne her. Det ligger og lager. De tror PC er noe nytt, tror de. Ja. Det er jo steingammelt. Ja, visst er det vel det. Ja. Det er sant. Fantastisk. Men det er jo en spennende tid vi lever i, dere, når det gjelder akkurat det som har med sang og musikken å gjøre. For jeg tror, det som jeg sier, jeg tror predikanten, han har stått alt for mye alene. Sangerne har også stått for mye alene. Alt for mye alene. Så det må, jeg har mange ganger vært på sånne såkalte gospelkvelder, hvor man har hørt sang og sang og sang og sang. Og så har jeg tenkt, hvor er garnet henne? Hvor er garnet henne? Så jeg kan få dratt inn her. Hvor er predikantene? Hvor er han eller hun som kan dra inn garnet her? Ikke sant? Så jeg tror at denne med koblingen der sånn, med sanger og predikanter og alt dette, det er noe som kommer til å presse seg fram, tror jeg. En ånd søker alltid alle. Ja, men ikke sant? Mm. Ja, jeg tror det. Vi har jo sett det sammen også, kan du si halleluja. Mm. Kjenner dere tennene, vet du, når vi har friluftsmøter og allting ute blant de ufrelste? Mm. Det kjenner man at det er noe som kjenner der inne. Ja. Det er ikke alltid man behøver å se de helt store med en gang. Men jeg sier at kjære gode Gud, altså, det skal mangedobles. Mm. Det skal mangedobles. Ja. Og du, Jarl, også er jo inne på dette med musikerne. Musikerne også, ikke sant? De må ha synge fra hjertet, spille fra hjertet sitt. Jeg savner musikere. Ja. Er de henne? Sitter de bare hjemme og filer på feler? Nei, men mange er jo gått inn i den profane verden da. Ja, og de spiller jo for, ja, de lever jo av det, av penger og ting og da. Men de lever ikke av det, men de vil gjerne ha penger. Ja, dessverre. Det er just det. Ja. Men for intet har du fått det, og for intet skal du gi det. Ja.
Jeg har jo vært mye sammen med pappaen ja. Til disse små jentene her. Ja. Birger, det var jo en fantastisk tid, ja. En helt vild tid. Det var, folk ble frelst i hvert eneste bøte. Edith Erling Ortegen. Folk ble helbredet. Ja. Da skjedde tegner, ja. Under og mirakler. Hvorfor det? Jo, for vi søkte Gud. Ja. Vi søkte Gud. Mm. Ja. Og det kan ikke nytte å kikke rundt og er han henne. Nei. Han er her. Amen. Han er Amen. Her. Her finner du han. Ja. Ja. Her er svaret. Amen. Vi må ha en sang til til slutt, dere. En sang til til slutt. Halleluja. Og til deg som sitter og ser på her sånn, halleluja, det er så alt for kort program det her sånn, den er akkurat den lille timen her. Men vi ønsker deg virkelig at du skal få lov til å oppleve Guds herlighet, du skal få oppleve Guds kraft, du skal få se hvem Jesus er i den tiden som ligger framfor deg. Og hvis ikke du kjenner Jesus, be til Gud, rop til Jesus, hvem er du? Hvem er du? Jeg sa det når jeg gikk på surren og kjører, jeg foldet mine hender 100 ganger om dagen, tror jeg, og ba Fader vår. Men Fader vår frelser ikke. Men det står at alle den som tok imot ham, står det. Johannes 1,12, den ga han retten til å bli Guds barn, de som tror på hans navn. Så det kan du også gjøre, og så kan du be Gud på en enkel måte å bevise deg om at han er veien, han er sannheten, han er livet, og han er den du søker etter. Du som kanskje ikke vet hvem du, og hva du søker etter, men den du søker etter, det er Jesus. For han har lagt ned evigheten i ditt hjerte. Og den evigheten kan du forsøke å fylle med hva som helst, kommer aldri til å lykkes i det hele tatt. Du kan fylle med penger, gods, guld, sex, narkotika, kall det hva du vil, men den er reservert for Jesus. En sang til slutt. Takk og lov. Vi synger en sang som vi ganske nylig har lært oss. Halleluja. Ja, vi kan den ikke. Satte vårt hjerte i brand. Da vi flyttet inn i vårt liv. Gud, hjertet vårt jubler for deg. Du banet en levende vei. Vi trenger mer av deg. Jesus, vi trenger det nå. Mer, slik at vi himlen kan nå. Vi trenger mer av deg. Jesus, vi trenger det nå. Mer, mer av alt jeg kan få. Ja, da sier jeg hjertelig takk til Jarl Danielsen her, Linda Evian Jensen. Og hjertelig takk til deg også som har lyttet på oss her på denne timen her. Sånn, velkommen igjen, vet du. Husk på det, Jesus han lever, han elsker deg, og han har lagt en ny sang ned i ditt hjerte. En lovsang til Gud. Ja. Så la den sangen få lov til å velge fram ifra ditt indre. La den sangen komme tydelig fram når du er sammen med ufrelste mennesker. Mm. For du skal være lys og salt i denne verden, og du skal få lov til å kjenne det, at det er han som er med deg, han som er i deg, han er større og sterkere enn han som er i verden. Takk, Jesus. Så det skal du vite når du er frelst, vet du, ikke sant? Takk, og du som ikke er frelst, strekk handa di ut og berør Jesus. Ja. Så Jesus, kom inn i mitt hjerte.
La meg få lov til å oppleve det som disse har opplevd. La meg få lov til å tilhøre deg. La meg få lov til å bli ditt barn. I Jesu navn. Gud velsigne deg. Amen. Amen.